Alle dere unge som sliter, enten det er problemer hjemme, mobbing, ensomhet, selvtillit, overgrep, vær så snill og ikke gi opp. Ting blir bedre. Ting blir faktisk bedre. Hei folkens, og hjertelig velkommen til en ny Løvetannbarna. Vi har først og fremst lyst til å takke dere for at dere følger med på disse videoene her. Som jeg sa til Ole Johannes i går, så er ikke det her den serien som på en måte går best på kanalen min. Men den treffer skikkelig den måtte treffe, og det er på en måte det som er det viktigste for meg. Altså, mentale helsevideoer er en slags nisje. Video. Er du ikke interessert i det, så er man ikke interessert i å følge med på det heller, på en måte. Men mental helse er jo noe som treffer alle uansett, egentlig, fordi alle har jo en mental helse. Og jeg tenker jo ikke at den videoen her kun er til dere som sitter og har det vondt, men den er også til dere som har mennesker rundt dere som også har det vondt. Denne serien kan på en måte gi deg styrke til å gi din kompis en styrke, da, på en måte. Hvis du lurer på hva den serien her handler om, så anbefaler jeg deg å sjekke ut Løvedambarna 1, fordi der forklarer jeg hele konseptet med disse videoene. Jeg vil også bare si at hvis du har sendt inn en mail, så er det mest sannsynlig at den blir lest opp. Jeg leser opp så å si alle, men det er, jeg har en mappe på mailen min med alle historiene, sånn at det er ganske mange. Og jeg leser jo bare opp 3-4 per episode, så det tar nok litt tid, men den kommer nok. Yes, men da kan vi starte. Hei Nelly, i forbindelse med den nye serien du prater om på Story vil jeg gjerne dele min historie. Jeg vil gjerne at den kan hjelpe andre, eller få andre til å ikke føle seg alene. Gjennom hele min barndom har pappa slitt med mye rus. Han ruste seg gjennom hele min barndom, og det varte cirka fra jeg var 3 år til ungdomsalderen. Det var mye av og på, og han prøvde å få hjelp, men klarte ikke ta det til seg. Han var lite til stede, slik en pappa egentlig skal. Mamma var mer til stede, men veldig sliten. Det at han har gjort dette har jo også ført til en del ubehagelige hendelser og vonde opplevelser som sitter igjen. Det var ofte at han ikke stilte opp, og det var ofte at han ikke var hjemme. Da han stilte opp, gikk det som regel galt. Han kjørte i ruspåvirket tilstand med meg og min søster. Han kjørte ut av veien. Jeg husker og følte den dagen at det var en følelse av en ikke-tilstedeværelse fra pappa. Han var bare ikke seg selv. Jeg skjønte ikke da at dette var rus, men jeg skjønte at det ikke var som det skulle. Det har også vært gjentatte episoder hvor pappa har blitt hentet av politiet. Det kan være dramatisk i seg selv for et barn som ikke forstår. Hvorfor blir pappa hentet? Han er jo bare snill, han har ikke gjort noe slemt. Det var mye tanker som gikk igjen. Mamma, som også sto i det, var ofte trist og lei seg. Det var episoder med vold mellom mamma og pappa, da de kranglet fordi pappa hadde gjort det han hadde gjort. Mamma hadde flere ganger prøvd å hjelpe han, men fikk det ikke til. Dette er ikke noe godt og bra å gå gjennom for et barn. Det er viktig å snakke med en voksen hvis man har det vanskelig hjemme. Eller hvis man syns noe ikke er som det skal. Det er ikke riktig å tenke at det er barnet sin skyld heller. Det husker jeg at jeg ofte følte på. Nå i dag er alt veldig bra, og det kunne ikke vært bedre. Pappa er helt rusfri og veldig til stede. Nå er jeg voksen, men han er uansett til stede. Dette har lært meg mye, men samtidig vært vondt. Jeg har i dag en god relasjon med pappa, og ønsker ingen sure miner. Han er pappa, og kommer alltid til å være det. Det at jeg nå snart er sykepleier, har gjort meg mer bevisst på relasjon, og at det ikke er det å ikke kaste bort det. Jeg ser hvor viktig det er å være der med de man er glad i, men den tiden man har. Og man vet jo aldri hvor mye tid man får sammen. Det å tilgi og prøve å legge det bak seg, det å tenke at det kanskje har vært en grunn for at personen velger å ta dumme valg, er en grunn for at ting har skjedd. Jeg ønsker at barn som opplever det samme, ikke skal være redd for å snakke med en voksen man stoler på, eller en venn. Du er ikke alene, og det kommer til å gå bra. Tusen takk for at du valgte å dele historien din. Dessverre er det sånn her for veldig mange barn, at de opplever foreldre som driver med rus. Og det er utrolig sårt, fordi disse foreldrene har gjort et valg om å ta et barn til verden. Dette barnet har ikke gjort et valg om det. Det gjør meg veldig glad for at du sier at han er rusfri, og at dere har et forhold. Et bedre etter enn hva det var. Heier veldig mye på dere begge to. Klem. Neste historie er en jente på 17 som skriver: «Hei,
Jeg en jente på 17, og jeg har ikke alltid hatt det lett hjemme med min far. Pappa og mamma bor ikke sammen, som vil si at jeg og mine to yngre brødre er litt hos mamma og litt hos pappa. Når jeg var yngre var jeg nesten aldri hos min far, og det er veldig fint når jeg først møtte han. Han var i en ulykke i 2009 som gjorde han 74% ufør. Men etter hvert fikk jeg og mine brødre bo hos han 50-50. Vi bodde langt vekk fra min far, men vi flyttet nærmere, som gjorde at vi fikk være 50-50 mellom han og mamma. Når vi bodde 50-50 begynte jeg etter hvert å merke at han ble fort sint og sa stygge kommentarer. Men jeg visste ikke hva som var vanlig for en far å gjøre på den tiden, så jeg tenkte ikke noe over det. Han sa at jeg hele tiden stinket, og at jeg hadde hår under armene, og at jeg måtte fikse håret. Han ble sint for småting, og når han ble skikkelig sint, klikket han. Og jeg husker en gang at han kastet min brors telefon ut terrassedøren, og broren min ble livredd. Han var også flink til å lyve og manipulerte. Han løy om min mor hele tiden, og han sa aldri noe fint om henne, og ba oss om å ikke si det til mamma. Vi alle tre barna begynte å hate mamma for disse løgnene vi trodde var ekte. Han fikk seg en kjæreste etter hvert, og først kom jeg ikke overens med henne, men så ble hun det beste som hadde skjedd. Hun var så snill, og jeg var virkelig glad i henne. Etter de hadde vært sammen en stund, ble pappa verre og verre. Jeg og en annen venninne hadde det ikke så bra, og en gang stjal vi en kjole av en venninne. Pappa fant dette ut og klikket. Jeg tror aldri jeg har vært så redd før som når han fikk vite det. Han kom ned på rommet mitt mens jeg sov, og skjelte meg ut og sa de styggeste tingene. Han sa det var det verste som kunne skjedd, og at jeg kom til å bli fryst ut på skolen, og han håpte det ville skje. Jeg var redd for han og turte ikke gå ut av rommet mitt på måneder, og var livredd når jeg hørte han utenfor rommet mitt. En dag kom min bestevenn som jeg hadde gjort det med, og vi måtte snakke med pappa fordi pappa sa det. Det første han begynte med var å komme ned på rommet, mens jeg og bestevennen min holdt hender fordi hjertet banket så hardt. Han kom inn, og jeg hadde et skilt der det sto «Friends» på, som stemoren min hadde gitt til meg og mine venninne. Han tok det og sa «Friends, det kan du bare drite i, dere er faen ikke gode venner». Han tok den og knuste hele greia. Jeg ble eldre, og det ble verre og verre. Jeg var alltid redd for pappa. En gang skulle jeg til byen med en venninne. Vi var på bussen, og pappa ringte. Han spurte når vi kom hjem. Linjen ble brutt, og jeg prøvde å ringe, men ingen svar. Så jeg sendte melding. Plutselig, når vi var på vei inn i bilen, hører jeg at han skriker at vi må komme inn i bilen. Vi løp bort og setter oss inn, og han var rasende. Han tok telefonen min og sa at jeg ikke trengte den hvis jeg ikke tok den. Han kjørte så fort han kunne hjem, og kjeftet hele veien. Han sa stygge ting. Når vi kom frem, ba jeg venninnen min vente utenfor, og jeg fulgte pappa. Han så en høyttaler på gulvet som var min, og klikket. Jeg sto i gangen, og han kastet den. Heldigvis traff den ikke meg, rett ved meg, og hele greia knuste. Det var en bursdaggave, tenkte jeg mens jeg var livredd. Han ble mer sur, og jeg sa at jeg ikke ville være der hvis han skulle være sånn. At han klikker mer og mer, og skriker til vennen min, og hun måtte løpe. Han kommer ut og har funnet en ny høyttaler og kaster den etter oss. Vi løper, han skriker ut vinduet at om hvis vi ikke kommer oss inn igjen, skulle han ringe politiet. Vi bare løp og løp og dro til byen. Dagen etter tok jeg alle tingene mine og reiste til mamma og sa jeg aldri skulle til pappa. Men mamma nektet meg å flytte. Til slutt fant jeg ut at min stemor var alkoholiker og pappa drev med piller og hasj. Han sa ofte stygge ting til meg, som at han hadde kastet bort 14 år av livet sitt på meg, og at han bare skulle hoppe fra broen, fordi da ble han kvitt alle problemer. Han hørte på den sangen som het Stay High, og sa den sangen minnet han om meg og min stemor, fordi han var høy for å glemme oss. Han mente vi var forferdelige mot han, og at han mente stemoren min stjal penger fra han og var utro masse sånn. Min far hadde våpen og ulovlige saker i huset, som kniver og pistoler, en replika, taser, pepperspray. Jeg spurte om hjelp fra de på skolen hele tiden, men fikk ikke noe god hjelp. Mamma hjalp ikke mye hun heller. Jeg snakket med barnevernet, og da flyttet jeg fra han for godt. Men mine brødre er der fortsatt, og jeg fortalte om alle våpnene de hadde, men de visste ikke hva det betydde, så de gjorde ingenting. Til slutt flyttet min bror, for han innså at pappa er psykopat, og ja, han er det. Vi var livredd for å miste bror. En dag var pappa sint på farmor, og mamma ble redd for han. Så hun min stefar kjørte og ta han med hit, og i mellomtiden ringte meg og lillebror politiet som sendte en patrulje dagen etter som ransket huset til pappa der de fant mye ulovlig. Han minste flyttet også til mamma, og pappa mistet lappen og måtte selge huset og skal i fengsel. Det er snart 2 år siden jeg flyttet permanent, men han yngste flyttet i begynnelsen av korona, så min far er nå på prøvetid på grunn av korona. Kan han ikke komme i fengsel før neste år? Når jeg hører det, er jeg ikke redd han lenger. Min helse etter dette har endt i at jeg har fått angst, og jeg har endelig turt å si det, og jeg jobber med det. Men nå som jeg ikke trenger å være redd for han lenger, har jeg det utrolig mye bedre. Jeg sitter med en helt annen erfaring enn mange andre på min alder, og et utrolig sterkt bånd med mammaen min. Det er det som er positivt med alt som har skjedd.
Jeg har klart å bryte den onde sirkelen, for jeg vil ikke bli som min far eller være sippete for det resten av livet mitt. Jeg har en super kjæreste, en mor og en stefar som elsker meg og har et godt liv. Jeg gjør det bra på skolen og vil bli politi sånn at jeg kan ta sånne folk som min far og redde flere familier og barn som trenger det. Håper min historie kan hjelpe andre. Jeg har ikke fortalt alt, men da vil jeg sitte i timesvis. Håper ikke det ble så alt for mye skrivefeil og kommafeil. Har helt ærlig ikke lest igjennom fordi jeg ikke klarer. Håper det går bra. Jeg merker at du har skrevet i en tilstand som har, at det har vært veldig følsomt for deg. Og noen ganger så er det veldig deilig å bare skrive fra seg og ikke lese tilbake, men at man sitter med det man vil skrive i hodet, og da trenger man på en måte ikke lese det opp, fordi da har man fått det ut på et ark, og det hjelper veldig. Veldig kult at du har lyst til å bli politi. Jeg heier veldig på deg, og jeg tror du kommer til å gjøre en veldig god jobb. Med det. Det er vondt å høre at forholdet med faren din var på den måten her, og han har tydeligvis, eller hadde tydeligvis, veldig sterke problemer, og han trenger hjelp. Det er veldig bra at barnevernet ble hentet inn i dette, så ting ble tatt mer på alvor. Men du har veldig rett. Du er mye sterkere enn folk på din egen alder som ikke har gått gjennom noe, og det er det som på en måte er det positive med å ha en litt trøblete barndom. Eller en veldig trøblete barndom. Mye er vondt, og på grunn av traumer så kan det være litt vanskelig å leve på en bra måte. Men det gjør oss også sterkere. Masse lykke til videre. Jeg heier skikkelig på deg. Neste historie er superkort, men en viktig en som jeg har lyst til å fortelle. Hei Nelly. Fantastisk fint initiativ dette. At du fokuserer på unge og psykisk helse. Jeg må gjøre denne teksten kort og fattet, fordi jeg kunne skrevet en bok. Jeg mistet min storebror når jeg var 14, og ble utsatt for en grov voldtekt av en 58 år gammel mann, rett før jeg fylte 15. Vi anmeldte, han ble dømt, og fikk over 3 år. Så det viser at det faktisk nytter. Men summen av alt jeg hadde opplevd, i tillegg til mobbing, gjorde at jeg søkte plasser og mennesker jeg ikke burde. Jeg begynte å ruse meg når jeg var 15, og satt mitt første skudd med amfetamin rett etter min 16-årsdag. De neste 12 årene gikk det bare rus. Overdoser, destruktive forhold og kriminalitet. Det var ille. Det kom heldigvis til et punkt hvor jeg var så lei, drittlei, og ba om hjelp. Teamet jeg hadde rundt meg fra kommunen var helt utrolige, og fikk ordnet plass til meg relativt fort. Jeg har vært 1 år i behandling, og et par år i rehabiliteringsbolig, og nå bor jeg for meg selv i en nydelig leilighet. Jeg går på skole for å fullføre fagbrevet mitt, har verdens beste og tryggeste kjæreste, og ikke minst jeg er rusfri og i livet. Alle dere unge som sliter, enten det er problemer hjemme, mobbing, ensomhet, selvtillit, overgrep, vær så snill og ikke gi opp. Ting blir bedre. Ting blir faktisk bedre. Jeg elsker hver og en av dere. Oh. Wow. Med rus, overdose, destruktive forhold og kriminalitet. Og nå er han tilbake på skolebenken og skal fullføre fagbrev. Det er faen tøft, altså. Wow. Jeg kjenner så godt, og jeg har en så enorm respekt til deg. Fordi jeg har aldri vært borte lignende. Men det jeg har vært borte i er en ond sirkel. Som dette her høres ut som har vært for deg. Hvor man, en sirkel som er vanskelig å bryte seg ut av. Og jeg vet hvor lett det er å bare bli værende i denne sirkelen. Som sagt, jeg har aldri drevet med rus, jeg har aldri drevet med noe kriminalitet, overdoser og sånn, men som er garantert mye vanskeligere å komme seg ut av. Og jeg vet bare med det lille som jeg har slitt med, i forhold til dette her, jeg vet at man ikke skal liksom gjøre sånn, men hvor vanskelig det er for meg å bryte det når det først skjer. Deg kjenner jeg at jeg har skikkelig lyst til å møte. Høre om deg og høre om livet ditt. Har du lyst til det? Ta en kaffe eller et eller annet. Jeg er veldig interessert i å bli kjent med deg. Jeg er så stolt av deg, jeg har ikke ord. Tusen hjertelig takk for at du delte denne historien her. Neste historie. Bittelitt om meg. Jeg heter bla bla bla, jeg er 21 år, homofil og bor i bla bla bla. Utenom det går jeg rett på sak. Mest sannsynlig kommer jeg til å hoppe litt frem og tilbake i tid for å forklare ting. Skal prøve å ordlegge meg så godt det er mulig, slik du forstår, sånn at du forstår. For 4 år siden var jeg selvfølgelig 17 år, og det er jo midt oppi den ungdomstida der man skal finne ut av seg selv på så utrolig mange måter. Dette er starten på det som nesten var slutten.
Jeg hadde allerede kommet ut av skapet, og dette gjorde jeg jo da som en veldig ung kar. Jeg kommer fra et lite tettsted, som da nærmest automatisk gjør saken vanskeligere å være annerledes. Læreren på ungdomsskolen sa til meg at jeg var for tynn etter mange år med mobbing, med at jeg var for stor. Læreren sa også at jeg ikke kunne bruke homokortet hele tiden. Eksempelvis skrev jeg en oppgave om et homofilt par i en fortelling, fordi det var lettere for meg. Det var også da denne læreren som sa meg å ikke bruke homokortet hele tiden. Det de mente med det var at jeg ikke skulle skille meg ut, for da utsatte jeg bare meg selv for mobbing. Så jeg fikk basically skylden for at jeg ble mobbet. Så da begynte jo tanken om at hadde jeg bare vært som de andre gutta, og florerer. Helt siden jeg var liten har jeg elsket dans og musikk. Så jeg gikk på dans og fremførte sammen med danseskolen, men også helt alene. Dette var jo naturligvis helt uvanlig at en gutt likte dans, og i alle fall å fremføre alene. Dette førte senere til at jeg valgte å ikke satse på å bli en profesjonell danser, fordi jeg hadde aldri noen som heiet meg frem og støttet meg fullstendig ut i dette med dans. I tillegg gikk jeg på fotball fordi jeg følte et behov for å passe inn. Jeg tenkte at hvis jeg gjorde det de andre guttene gjorde, så ville jeg bli akseptert. Husker som det var i går at vi var på cup i Danmark over 3 dager, der jeg en hel dag bare var på benken. Jeg var den som fikk spille absolutt minst. Så mine 3 år på ungdomsskolen var helt jævlig, både på skolen og hjemme. Fordi hjemme var det masse konflikter. Dette er naturlig i denne perioden, men det som gjorde det vanskelig for meg var at jeg var enebarn. Så jeg måtte kjempe for meg selv hele tiden alene mot begge foreldrene mine. Jeg føler deg. 100%. Og det hjalp ikke at pappa ikke ville snakke med meg på 4 dager etter at jeg kom ut. Jeg har rømt hjemmefra flere ganger, tatt bussen til Oslo og Kristiansand og sagt at jeg har vært hos en venn. Men så pulte jeg på gutter som ikke var bra for meg i stedet. For jeg var så desperat etter å passe inn et sted, at det å ligge rundt i en alder av 15-16 var det som funket. Fordi da fikk jeg nærhet og kontakt. Jeg må bare si at jeg flyttet ut som 16-åring, og etter det har jeg og foreldrene mine hatt mye bedre forhold, og det er ganske fint en dag i dag også. Jeg ble da etter hvert sammen med en av disse guttene, og vi var ikke sammen lenge før han utnyttet meg og voldtok meg, noe jeg til dags dato egentlig ikke har sagt til noen. Jeg har aldri anmeldt, fordi da tenkte jeg at siden han er kjæresten min, er vel dette ok? Merk dette var min første kjæreste, som igjen er grunnmuren til trust issues jeg har mot gutter i dag. Det tok ikke mange månedene før jeg ble sammen med min andre kjæreste, og siste kjæresten jeg har hatt. Alt virket faktisk veldig greit, helt til han begynte å pushe grensene mine til et nivå jeg ikke likte, som da gjorde han forbanna. Han hadde ikke helt forståelse for at jeg hadde blitt voldtatt, så ville ikke ta imot seksuelt. Han foreslo trekant. Han prøvde seg flere ganger, men jeg sa nei. Helt til det til slutt en dag bare klikket i hodet mitt at dette funker faktisk ikke. Dette er min siste kjæreste til dags dato, men fy søren så mange gutter har snakket med, og alt for mange toksik gutter. Jeg har blitt utnyttet økonomisk og seksuelt typ tøm og rømt. Ghosta utvalget mange ganger, og når sånt skjer er det naturlig å skylde på seg selv. Eller jeg gjorde i hvert fall det. Jeg skadet meg selv og begynte å tenke, hva om jeg ikke var her? Hadde noen merket noe, brydde seg? Midt oppi dette finner jeg ut at fake friends også er en stor greie. Dette er et stort problem jeg fortsatt har, og har vel kuttet ut flere titals folk fordi de har verdier som er helt på trinne. Jeg hadde alltid lyst til å bli politi, så da jeg skulle søke videregående søkte jeg idrett, siden det er så sykt strenge krav for å komme inn på politi. Skolen. Jeg stryker i et fag som ikke har noe med idrett å gjøre, etter min mening. Spansk. Dette gjør til at jeg må finne en annen linje året etter, og starte på videregående på nytt. Dette er cirka samtidig som jeg gjør det slutt med den siste kjæresten min, og føler jeg blir utnyttet av alle. Jeg tenker at helse og oppvekst kan passe siden da jobber jeg med mennesker, og det gjør man jo i aller høyeste grad i politiet også. Jeg gruer meg til å begynne, fordi det er en ny klasse med kulle yngre enn meg, og på en annen skole. Selve skoleåret går greit, men på denne tiden blir jeg utnyttet som mest av gutter. Jeg blir bare rebound for folk, og de bruker meg for sin nytelse. Til og med vært med i årets sesong av første date, der akkurat samme skjer igjen at jeg blir ghostet. Jeg fikk lappen som 18-åring, og hadde jo da mye frihet, men nå ble jeg utnyttet på alle kanter. Venner som lurte på om jeg kunne kjøre hit og dit. Gutter som ville ha skikkelig date, men blokkerte meg etter at jeg hadde dratt. Og jeg var dumsnill, så jeg fortsatte og fortsatte. Ble mer og mer ødelagt. Begynte å krangle mer hjemme i tillegg, fordi fremtiden min var usikker. Jeg hadde fått en kneskade som gjorde at jeg ikke kan bli politi. Så du kan jo tenke deg når alt dette bygges opp, og det bokstavlig talt sa bam, at jeg trodde det var over og håpet på det. Jeg var i en front-i-front-ulykke, der begge biler kjørte rundt 60. Hadde noen av oss kjørt fortere, hadde i alle fall jeg ikke vært her i dag. Jeg var alene i min bil, men var 3 i den andre. Alle overlevde fint i den andre bilen med litt forslåtte kropper. Riktig nok hadde idioten som ikke brukte bilbeltet punktert en lunge og brakket ribbein. Jeg derimot var for det første helt bevisstløs og fast
klemt i bilen som måtte skjæres ut. De sleit med å finne hovedpulsåren opp til hjernen og ble nesten sendt til Ullevål universitetssykehus. I stedet ble jeg liggende på overvåking på Sørlandet sykehus. Til dags dato husker jeg ingenting av ulykken, bare blitt fortalt ting jeg fikk en så synssykt kraftig hjernerystelse. Jeg brakk overraskende nok ingenting og fikk bare noen skrammer her og der, men legene trodde først jeg måtte lære å gå igjen. Dette slapp jeg da jeg ble skrevet ut under 24 timer etter ulykken, fordi jeg var så sta på at jeg ville hjem. Riktig nok klarte jeg ikke gå ordentlig trapper en god stund, og reise og sitte var utrolig vanskelig. På grunn av det måtte jeg være mye rolig. Jeg begynte å trøstespise mer, og treningen stoppet. Så i dag er jeg overvektig av et resultat av denne ulykken. Jeg gikk fra markerte magemuskler til overvektig, så dette har også satt sine spor, absolutt. Folk begynte å spre rykter om hva årsaken til ulykken var, selv om ingen visste noen ting, fordi jeg var alene i bilen min. Og humor gikk på min bekostning, fordi det var tydeligvis jævlig gøy at jeg nesten døde og mistet lappen. Jeg skulle starte på barn og ungdom 10 dager etter den ulykken, med så kraftig hjernerystelse og fikk ingen tilrettelegging selv med papirer fra sykehuset. Dropper da ut etter et halvt år, og har ikke siden gått på noen skole. Jeg har heller jobbet og fått erfaring på den måten, selv om NAV nærmest tvang meg tilbake til skolen. Poenget mitt med denne jævlig lange og sikkert kompliserte historien er at masse bygde seg opp over mange år, og til slutt ville jeg rett og slett bare dø i den ulykka. Det som har hjulpet meg veldig er to ting som høres veldig teit ut. 13 Reasons Why og Beyoncé. 13 Reasons Why fikk meg til å kjenne meg igjen og tenke veldig, og så viktigheten av å snakke om ting. Så alt det jeg hadde holdt skjult for foreldrene mine av vanskelige ting, begynte jeg bare å åpne meg mer og mer opp om. Beyoncé har jeg alltid elsket, men på veldig forskjellige måter i forhold til alder. Men uansett, hun hjalp meg i form av sangtekster, intervjuer, hva hun står for, og så videre med å bygge en helt annen selvtillit rundt meg selv. I'm not bossy, I'm the boss, er et kjent utsagn som jeg har tatt så utrolig til meg. Fordi det representerer hvordan jeg ser på livet mitt nå. Jeg er sjefen over mitt liv, og folk kan ikke få gjort en damn shit med det. Har tatovert I'm a keep running, cause a winner don't quit on themselves, som er fra sangen hennes Freedom, som har truffet meg så sinnssykt. Det jeg vil si til alle, og spesielt gutter, er å tørre å snakke om det, fordi det hjelper. Man må ikke bære sekken selv hele tiden. Man kan faktisk stoppe opp og eller spørre om hjelp. Prøv å finne din ting som kan inspirere deg, og være med å bygge selvtilliten din. Om du må kutte ut 15 av dine 20 venner, så vil det være så verdt det til slutt, og jeg kunne skrevet sikkert enda mer, men det skal du få slippe å lese. Tusen takk for at jeg fikk dele min historie, Nelly, og hvis du har noen spørsmål eller noe som er vanskelig å forstå, bare spør. Etter så mye dritt som du har gått gjennom, så elsker jeg det her Beyoncé-greiene. Jeg var veldig sånn selv med et band da jeg var yngre. De traff meg veldig, og jeg følte jeg fikk styrke gjennom de, men ikke på denne måten her. Jeg synes det er veldig gøy. I'm a keep running, cause a winner don't quit on themselves. Veldig, veldig sant. Det er trist å høre at folk driver og spekulerer rundt en ulykke som kunne vært en dødsårsak. Det gjør man bare ikke. Jeg reagerte så på den læreren som ba deg om å ikke bruke homokortet. Barn og ungdom skriver jo ting som refererer til en selv. Det gjør man jo alltid. Fordi det er det man klarer å formidle på beste måte. Så selvfølgelig skriver du om et homofilt par, når det er det som treffer deg, og som er interessant for deg. Og så enkelte lærere burde ikke hatt den jobben, altså. Jeg håper at ikke du har gitt opp kjærlighet. Min forrige kjæreste var utro og manipulerte meg på så mange måter. Men nå har jeg funnet mitt livs kjærlighet fordi jeg valgte å ikke gi opp. Og det håper jeg at ikke du gjør heller. Men fokuser på deg selv, fokuser på hva du vil. Høres ut som du er godt på vei, det gjør meg veldig glad. Ha en sånn regel om at det ikke skal være noe sex før 5. date, for eksempel. Men tusen hjertelig takk til alle som valgte å dele sin historie. Det setter jeg veldig stor pris på. Jeg har deres tillit, og det betyr veldig mye for meg. Det er ikke bare tekst som står her, det er mennesker som har satt seg ned for å skrive sin historie, og det betyr veldig mye for meg. Så takk for det. Håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Gjerne del videoene med noen dere tror vil behøve det. Og se dem. Og så snakkes vi i neste video. Ha det.